At oppgjøret var vanskelig jo en ting, men hvor rettferdig var det, om du nå bedømmer det på avstand? Det hører nok til de spørsmål som det aldri blir full enighet om. Og fremtidige generasjoner vil vel se med andre øyne på det enn vi som selv var med under krigen og rettsoppgjøret. Under selve rettsoppgjøret var jeg kolossalt opptatt av at alt skulle gå rett og riktig for seg, og reagerte sterkt over mye, både av enkeltstående overtramp og av prinsippavgjørelser som jeg var uenig i. Da jeg 30 år senere gikk gjennom hele materialet på ny, på grunn av denne boka som jeg hadde tatt for meg å skrive om rettsoppgjøret, så oppdaget jeg at jeg kanskje nå var blitt noe mer skånsom i min dom, også over de avgjørelser og overtramp som jeg i og for seg tok avstand fra. Jeg har prøvd å sammenfatte mitt inntrykk i noen setninger i denne boka. Hvis jeg får lov å sitere meg selv, så sier jeg her at vi skal ikke blåse i trompet og fremholde rettsoppgjør i Norge som et lysende eksempel for andre land, men vi må ha lov å konstatere at ikke noe annet av de tidligere okkuperte land ble oppgjøret gjennomført med større ro og verdighet og respekt for rettsprinsipper. Det er nå i hvert fall sikkert at rettsoppgjøret har kastet lange skygger. Jeg vet om folk, og det gjør sikkert du også, som fremdeles lider fordi de selv, eller kanskje deres foreldre, ble landsviktdømt for, ja, for 40 år siden. Ja, det er nok mange av oss, og især av oss som hører til krigstidsgenerasjonen, som ikke har vært flinke nok til å sette en strek over fortidens synder og si at oppgjort er oppgjort. Men når det er sagt, så vil jeg jo også si at de aller fleste som det gjelder, de er jo blitt fullt integrert i samfunnet igjen, hvis de selv har oppført seg skikkelig. Så det kommer mye annet på hvordan de som er blitt rammet av oppgjøret har tatt det selv. Det er jo noen som har gjort det til en livsoppgave å føre bevis for sin egen uskyld, og gjerne kommer med voldsomme beskyldninger mot alle som de anser ansvarlige for oppgjøret. Jeg får jevnlig skriv hvor også jeg selv er behandlet ut fra et slikt synspunkt. En bok som jeg fikk nylig hadde endog offret et helt kapittel på meg selv, som hadde overskriften «Er professor Andenes sinnssyk eller bare en blodig sadist?» Ja, det var ikke så mange valgmuligheter. Nå er det jo ikke bare juristene som har befattet seg med dette viktige oppgjøret. Også historieforskerne har sitt å si. En av dem er Hans Fredrik Dahl, som har førstehånds innsikt i denne perioden, og som også har noe å si om Andenes' egen innsats. Det var nok en lykke for det norske rettsoppgjøret at man hadde en mann som Andenes på post. Først som deltaker, han var jo dommer og deltaker i oppgjøret, og deretter som, kan vi si, kommentator av det. Han har skrevet mye om rettsoppgjøret i de etterfølgende 40 år, og bundet sammen det som skjedde da med det senere generasjoner har måttet spørre om. I dette har han for det første vært relativt mild. Han ble anklaget for å tilhøre Silkefronten og se mildt og ettergivende på de Landsvik dømte. Det tror jeg i det lange løp har vært en linje som forsvarer sin berettigelse. Når vi i dag leser hva Isfronten, altså den harde kjerne, ville overfor landsvikerne, så blir man jo helt forskrekket over hvilket rop det var etter hat og hevn i 1945. Dessuten har Andenes i hele sin virksomhet vært svært innstilt på å knytte rettsoppgjøret til allmenne rettsgrunnsetninger og løse det fra det raske og her og nå behovet for hat og oppgjør. Og det er jo selvfølgelig en linje som er den som står seg i det lange løp. Når det gjelder Landsvik-oppgjøret, så hadde det jo ikke bare en juridisk, men også en politisk side. Det jeg heller ville si var at det hadde en sterk følelsesmessig side.
En følelsesmessig side har jo svært mange straffesaker, men dette gjorde seg gjeldende med voldsom styrke i en slik situasjon som vi da hadde. 5 års okkupasjon gir god grobunn for at det vokser opp harme og hat overfor dem som man føler går fiendens æren og deltar aktivt i undertrykkelsen av landsmenn. Ja, det var vel da denne følelsesmessige siden som for eksempel tilsa bruk av dødsstraff. Et langt stykke på vei må jeg si meg enig i det. Selve bestemmelsene hadde man jo fra før, og de ble i en viss grad skjerpet under krigen. Og at man helt skulle komme utenom dødsstraff, det var vel ikke godt tenkelig. Mye tyder på at synet på dødsstraff har endret seg nok som eget siden den gangen. Stortinget besluttet i 1979 med klart flertall at også dødsstraff i krig skulle utgå av straffeloven. Det var Inger Louise Valle som i egenskap av justisminister reiste forslaget om å avskaffe dødsstraff. Hva er din hovedargument for at dødsstraff ikke hører hjemme i den norske straffeloven? Jeg må si at for meg er dette et helt prinsipielt spørsmål. Jeg mener at det er ikke forenlig med de menneskelige prinsipper som en rettsstat er basert på, at staten eller et rettsapparat skal kunne dømme noen fra livet. Og det er jo slik at det er jo godtatt for lenge siden, allerede i 1902, når det gjelder forbrytelser begått i fredstid, og det var bare spørsmål om man skulle opprettholde det når det gjaldt forbrytelser begått under krig. Og Norge var faktisk det siste landet av de nordiske land som gikk til hel opphevelse av dødsstraffen. Nå er det noe som heter generalpreventive virkninger da, kom ikke det inn? Ut fra den prinsipielle holdningen som regjeringen den gangen hadde, så blir jo spørsmålet om de generalpreventive virkningene av underordnet betydning for oss da. Syns du egentlig det er et kunstig skille, dette å sette en grense mellom dødsstraff i krig og dødsstraff i fred? Ja, jeg synes det, selv om jeg selvfølgelig godt kan forstå følelser når man har mistet noen av sine, og synes da det er urettferdig at de som har samarbeidet med fienden skal slippe fra det, men jeg er veldig redd for en smittevirkning, ikke når det gjelder ordinære lovbrudd, men for eksempel terrorisme, som jo er det er jo krig i fredstid, og politiet for eksempel ofte må risikere sine liv. Jeg er redd for den smittevirkningen. Jeg er helt enig i at dødsstraff, det er en brutal og uhyggelig straff. Men krigen er i seg selv en forferdelig, brutal og uhyggelig ting. Og krigens lover kan ikke være de samme som fredens lover. Det enkelte menneskeliv, det har ikke den samme hellighet under krig som det har i fred. Vi vet at hvis vi skulle bli overfalt, så vil spionasje, sabotasjeakter og femtekolonnevirksomhet etter all sannsynlighet være et viktig middel i angrepet. Og de som deltar i denne virksomhet, som i verste fall kan bli avgjørende for krigens utfall og dermed for vår frihet og selvstendighet, de bør vite at om de blir grepet, så risikerer de dødsstraff, ikke bare å bli sittende i fengsel i kortere eller lengre tid. Kanskje den part som de har gjort felles sak med har vunnet krigen.